Da blir det litt mer nerdeunderholdning igjen. Held meg fortsatt på norsk revy første halvdel av 1900-tallet. Jeg fikk et hint om at vi må nevne han Viktor Bernhaug. Han gikk bort i 39, men mange av Rose sine største hits. Nå går han på gummisåler og bare rundt omkring. Så ga han fra seg svigermor og kjerringa Evensen og jeg. Så han var først, og han Rose gjorde han da kjent. Viktor Bernhaug, han gjorde også om Chat Noir til en litterær, fra en litterær kabaret til revyscene i 1916. En utrolig dyktig. Så fikk jeg også et hint at han Rose, han Bernhaug og Juster, de skrev jo ikke tekstene sine selv. Det var revyforfattere som gjorde, bakmenn som er nødvendig i revy, skuespill, idrett da. Per Kvist, han skrev en av Bernhaug sine aller største hits. Det var KNS-visa, Kongelig Norsk Seilerselskap. Det var liksom øverst. Den kom i 1917. Han het egentlig Vekselsen, var biskopsønn. Han Per Kvist, han var født på, i Overhalla, nært revyrike i dag da. Med Lorentz Mørkved og Høylandet og alt det der. Lars Lillo Stenberg, han spilte inn den her KNS-visa noen år etterpå Oslo-sanga. Kanskje du tar den, Lars Lillo. Jeg er seiler ifra topp til tå. Syns det ikke jeg er kommet få. Seiler, dress, buksepress. Skyggelue merket KNS. Båten heter Magda 103. 50 meter lang og 50 bred. Hele byen kjenner båten min. Når jeg linser for en bidervind. Hvem seiler der? Hvem seiler der? Hvem er det som seiler der? Jo, det er Rosenkrantz von Nilsen. Kjent fra speilen og fra pilsen. Gjøre på sjøen, men helst på landjorden sine res. Jeg biler og kjører og lenser og slører og er medlem av KNS. Der var jobbetida, Børre Børson. Henta jo manus fra, eller Falkberget da, fra samme tida, 1917. Du kunne bli rik over natta, og da glemte du dine gamle venner og hadde høy sigarføring. Speilen, som var nevnt i sangen, det er da festsalen på Grand Hotel. Dit skal om 14 dager. Nobelprismiddagen er bestandig der, og jeg har vært på et par ball selv der i tannlegesammenheng. Pilsene i Torbygata, det er helt andre enden av skalaen. Det var en av de aller bruneste pubene i Oslo da. Litt lenger ned har du Gullfisken, og rundt hjørnet har du, ja. Mulig at noe her er lagt ned nå. Andre bakmenn, jeg var dem jeg skulle konsentrere meg om da. Per Kvist, så hadde jo Arild Fellborg, han var en veldig dyktig forfatter, matematiker, sannsynlighetsberegning, laget kryssord, skrev bøker om bridge og spennende fortellinger, og Bias Bernhoft. De tre der da, de laget Norge rødt, hvitt og blått i 1942. Det var revyvise, men i 1945, når Lalla Karlsen kom inn kledd i rødt, hvitt og blått, en lys hvit kjole, da var det en jubel uten like da. Jeg har sunget litt fra den før. Per Kvist skrev også den melodien til Den forsvunne pølsemaker med Ernst Diesen, og den, mange som har sett den i svart-hvit, tenker jeg. Han Juster kava rundt med et laken og pølsemaker, pølsemaker, hvor har du gjort av deg, pølsemaker, pølsemaker, du må ha fort av deg ut av syne, hvor skal vi begynne å lete i en by som er så stor, hvor er blitt av pølsemaker. Ernst Diesen, han var detektiv da, var ved Thorvald Meyers gate. Finn Bø, ja, han også med å skrev en del flotte ting, jeg tror han skrev noe gården på gummisålet. Men Bias Bernhoft rundet med han. Han var med og skrev masse revyvisa. Blant annet så startet han med Jordstuen frukt og tobakk i 1927, som senere hans datter og svigersønn drev, Unni Bernhoft, kjent for det fantastiske visa om frøken Stang, hysterisk aktive sekretær, både natt og dag. Pikkoloen i Fjolsted Fjells med Juster, som Poppe og Liv Ullmann hadde en sentral rolle der. Sammen med Frank Roberts og spilt tvillingene begge to. Regi ved Edith Kalmar, som hadde nesten alt på 50-tallet, det meste i hvert fall. Da Bias Bernhoft, ja, og Unni ble da gift med Bjørn Sand, kjent for den fantastiske figuren Stutum. De fikk ungene Simon, kjent regissør og skuespiller.
Og Jon Ola Sand da, som var Grand Prix-general i den internasjonale European Song Contest. European Song Contest. Jeg lager med sånn 5-minutters regler. Han var general der fra 2011 til 2020, cirka. Og butikken var jeg ofte innom. Den drev en inntil nylig, tror han Bjørn Sand er sitt 94 eller 95 år, under, hun blir snart 90. Drev den inntil for et år eller to siden, rett over der lå Blomsterfinn sin butikk, rundt hjørnet lå Valkyrien restaurant, og selve huset, Majorstuhuset, som eid av en gammel lagkamerat av meg i Frigg, P.V. Jonsen da. Sist jeg var der, så har du Samsung rundt hjørnet. Der sitter en del kule gutter med Trond Hoftvedt i spissen, fotballspilleren, og Pelé som nylig døde da. Jeg var i Oslo og spilte fotball mot Vålerenga, så hengte noen plakater over hele byen. New York Cosmos med Pelé. Vålerenga med Trond Hoftvedt litt lenger ned i gata. Her Martin Hoftvedt, en kollega med tannlegekontor. En dyktig foredragsholder. En liten historie da, til slutt med Trond Hoftvedt, som jeg fikk fortalt av en fra Vålerenga. De spilte mot Lisleby. Han begynte å dra på året og var midtstopper. Kjenne en lang posting, og to unge okser fra Lisleby stormet etter ballen. Det gjør Hoftvedt også. Rett for dem når han, så trør han på ballen og stopper. Og gutta fyk videre full fart og roper Trond Hoftvedt at «Pølser og brød til venstre, gutter!» Etter vi stopper der, så fortsetter neste gang, så ikke blir så langt.